Hei sann folkens, det er klart for en ny tur, og bak meg her så har jeg ærverdige Høstbjørn Hotell som faktisk åpnet i 1919. Foran meg her så har jeg en nydelig utsikt, og den skal vi se nærmere på etter hvert. Men i den forbindelse så har jeg tenkt ut noe smart for akkurat denne turen. Bli med! På dette området her så er jeg absolutt ikke alene. Utenfor hotellet her nå så står det parkert 20 biler. Alle er sikkert på vei til samme mål. Så da blir det spennende å se om vi finner oss et sted for oss selv her, et eller annet sted. Da, mine venner, begynner jeg å nærme meg toppen her. Og det har jo vært litt stigning, men det har ikke vært så langt. Så dette her er absolutt en tur som også er godt egnet for barnefamilier. Barn i alle aldre også, bortsett fra spedbarn som ikke kan gå selv. Men hvis du har en bærestær da, så funker jo det. Men nå ser det ut som jeg begynner å nærme meg toppen her, og jeg er ikke alene. Så hva gjør jeg? Det må vi finne ut. Sjekk den utsikten. Dere må innrømme at der er vakkert. Du har Målven her nede, så har du Brumunddal her nede, hvor jeg hadde mine første 17-18 år av livet mitt. Og så har vi Furnes og Furnesfjorden innover her. Og hvorfor har jeg tatt turen hit? Det er fordi i dag så har jeg med meg hengekøye på tur. Jeg har med meg en variant fra Amok. Når folk snakker om hengekøye til meg, så er det første jeg tenker på, det er utsikt. Er ikke dette utsikt? Så vet ikke jeg. Så kommer utfordringen. Er det noen trær her jeg kan henge hengekøya i? Det er jo helt avgjørende. Og da må vi sette i gang da, og se om det er mulig å få gjennomført. Nå kommer den ene barnefamilien etter den andre her. En sånn liten ettermiddagstur for familier, og det er jo veldig gøy å se. Jeg har jo drevet lett etter trær jeg kan bruke her. Her har vi et tre, og så har vi et tre over der. Og hvis jeg får opp hengekøya mi her nå, så vil jeg få denne utsikten. Og det tenker jeg er helt innenfor. Ok folkens, her kommer min 100% ærlige mening. Jeg har fått tilsendt en hengekøye fra Amok, og den skal jeg nå bruke og sette opp med et åpent sinn, fordi når folk har snakket om hengekøye, så har jeg vært underliggende skeptisk. Jeg har vært veldig glad i å strekke handa ut av soveposen om morgenen for å koke kaffe, og tenkt at dette her hengekøyelivet da bare har vært tungvint. Men det er en fantastisk utsikt her over kommunen jeg er født og oppvokst i. Jeg har funnet 2 trær. Nå har jeg mulighet til å henge opp en køye og gjøre noe med nettopp denne hengekøyeinteressen da. For det jeg egentlig håper på, det er at det kan berike friluftslivet mitt, så at jeg kanskje kommer til å ta flere sånne turer. Hvis nå Amok klarer å overbevise meg om at det er veien å gå. Generelt fornøyd med hvordan hengekøya settes opp. Jeg vet det følger med instrukser, men jeg er ikke helt den typen. Jeg bare så at det var grønne stropper her, og på de så står det starboard, altså styrbord, og det er høyre. Så da tenkte jeg at ok, grønt er høyre. På denne siden så er det da en rød karabin på tarpen, og så er det en rød
markering på stroppen som skal på venstre side av hengekøya. Så veldig oversiktlig og greit. Det har vært en del folk her mens jeg har drevet rigget opp den køya. De har kastet lange blikk. De synes nok den ser kul ut. Og jeg må jo innrømme at det er jeg helt enig i. Da er det på høy tid å få i seg litt mat. I denne anledning så har jeg med meg 2 real turmat-variasjoner. Det ene er kylling tikka masala, og den andre er nyheten laks teriyaki. Den smakte jeg på Camp Villmark og synes den var egentlig ganske digg. Og så har jeg med meg en Fanta Zero, laks og Fanta. Ja, hvorfor ikke? Og så har jeg med meg filter, fordi jeg har porsjonert ut 2 poser med filterkaffe. Og hvis jeg skulle være gira på en ytterligere kaffekopp, så blir det pulver. Kan jeg holde den her litt foran da, så kanskje det går litt raskere. Her koker faktisk vannet. Det tok egentlig ikke så lang tid, altså. De håndtakene her, det er bare gimmick. Disse her er alt for varme nå. Så da tar jeg heller med meg en sånn klype. Veldig god. Laks teriyaki, folkens. Det var faktisk ikke så verst, altså. Ja, nå bråvåkna jeg faktisk, for jeg har klart å legge meg til og døse litt etter middagen. Men måten jeg våkna på, det var rett og slett at den bardunen her, den bare spratt opp, og så tok den her tarpstanga en pirrevett, og så var det full baluba. Den ene pluggen, den vet jeg ikke hvor ble av. Men det som da er min utfordring akkurat nå, det er rett og slett kaffe. What to do? For inne her nemlig, her er det ganske lunt og godt. Men jeg tar jo ikke med meg titankoppen med kaffe inni her. Så min første utfordring da, med turen akkurat per nå, det er at jeg har ikke tatt med meg termokopp som er tett, som jeg kan drikke kaffe fra. Trekoppen hadde jeg heller ikke tatt sjans på. Det er litt riske. Få hele kaffeslabberasset opp i fanget. Jeg har som sagt bare 2 poser filterkaffe. Jeg vil nødig spoile det kaffeøyeblikket. Nei, vi får bare holde hodet kaldt og håpe det får blåst ifra seg etter hvert. Yes, her kommer løsningen. Turstol medbrakt. Det er jo ikke rart sekka mine pleier å være tunge. Men her får jeg da også igjen for at jeg har helgardert meg. Jeg vet jo også at dette her er et svært populært sted. Og derfor var det ingen selvfølge at den benken var ledig. Det er litt lunere under tarpen her enn det er på benken. Og så har jeg jo lys under tarpen her også, når det begynner å bli mørkt. Så da blir det maks hygge. Legger vi fra oss filteret.
Skål da! Overlegent. Kaffen smaker nydelig. Sola begynner å stikke gjennom. Wow. Da har jeg plassert meg i hengekøya, og så har jeg sippet opp myggnettet bortsett fra bak meg, for det blåser ganske mye på utsida, og det myggnettet tar overraskende mye vind, i tillegg til tarpen. Så planen nå, det er rett og slett å bare ligge her og halvdøse litt. Og så har jeg matposen min hengende på utsida av hengekøya her, så den skal jeg nok få tak i. Og i den posen så er det litt nøtter, det er litt sjokkis, jeg har vannflaska mi her. Ingenting å klage på. Det her er så langt bare fryd og gammen. Da har klokka passert midnatt, og det betyr leggetid. Jeg har fått på meg nattlua og er klar. Det blåser fortsatt veldig mye ute, så jeg er veldig spent på hvorvidt det vil påvirke nattesøvnen faktisk. Men jeg ligger godt, jeg er varm, og alt ligger til rette for at dette skal bli en bra natt. Det eneste som gjenstår nå, det er å slokke lyset. Så ses vi i morgen. Ja, jeg kan godt forstå fascinasjonen av hengekøye. Det å ligge i hengekøye og sove i hengekøye. Nå har jeg jo tilbrakt natta her, og noe av det mest magiske var jo det å følge med på månelyset som ble reflektert i Mjøsa. Så det i seg selv har vært kjempemagisk. Når det er sagt, så har det faktisk blåst noe hinsides mye. Så ja, jeg har sovet, men jeg har også våknet utallige ganger med tarpen og tarpstenger som har blitt kastet frem og tilbake. Men veldig magisk å våkne i hengekøye. Som sagt, kan forstå fascinasjonen. Og det blir absolutt ikke siste natt i hengekøye. Det blir det ikke. Nå er sola oppe. Treffer fjellet på andre siden her og dalføret. Det er magisk. Bangsberget rett over her har jo sol nå, mens her er det litt skygge. Det er vel kanskje på tide å lage seg en kaffe før det begynner å blåse som mest, fordi det er nemlig meldt ganske harde vinder. Så ja, kanskje vi rett og slett skal gjøre det før vi begynner å rigge ned kamp. Og det å ta en morgenskaffe her nå, det blir den perfekte avslutningen på denne turen.
En viktig del av det å ta vare på utstyret er å faktisk surre sammen bardunene igjen. Det er ingenting som er verre enn å slå opp camp og stå og trøble med å få opp knuter. Da er campen pakket ned, og jeg har tatt meg en runde for å se etter om det er noen spor etter meg, og det er det ikke. Jeg fant igjen den teltpluggen som forsvant i går. Den hadde fått skikkelig fart på seg, og lå på andre siden av der jeg har hatt tarpen. Så sånn skjer når det blåser. Sola er faktisk på vei opp bak her jeg har hatt hengekøya. I løpet av en times tid så kommer det faktisk litt sol bak her. Men jeg er fornøyd med å ha tatt kaffe til frokost i dag. Klokka den er 7:30, så jeg har vært våken et par timer. Og det å rigge ned camp tok faktisk en halvtime. Så da blir det egentlig bare å sette på topplokket igjen på sekken, sela på og komme seg ned mot bilen. Og med et nytt minne i minnebanken og en erfaring rikere, takker jeg for nå. Det har vært en magisk tur med en magisk utsikt. Gi meg en tommel opp og abonner gjerne hvis du har lyst til å se mer av Natur i fokus. Enn så lenge, ses neste gang.